Hei alle sammen. Den ene tarantellen min har gått bort. Og det veldig trist, men jeg får ikke gjort noe med det. Jeg driver og tenker på om jeg skal kjøpe meg en ny tarantell, eller om jeg skal kjøpe meg en slange. Fordi at jeg har lyst til å kjøpe meg en slange. Og selvfølgelig så, om jeg da kjøper en ny tarantell, så kan jeg også kjøpe en ny slange, men da må jeg ha nytt bur. Og så er det hvor jeg skal plassere det buret, fordi at jeg har det der skapet da, kan du kalle det, som jeg da har de bura til de tarantellene, som jeg da nå har to da, så ja. Men så, hvis jeg skulle hatt da enda en ny, altså en ny tarantell og en slange, da måtte jeg da funnet ut hvor jeg skulle hatt da det buret til slangen. Og det hadde jeg hadde sikkert finnet ut av det, men jeg tenker at det greit å velge, da. Det sånn jeg tenker, da. Det veldig trist at den edderkoppen har gått bort, men det ikke så mye å få gjort med det. Jeg får ikke gjort noe med det. Jeg hadde den ikke lenge. Det ikke så veldig lenge siden jeg kjøpte den. Og det kostet nesten 2000 kroner, så det, ja, det begynte med at det var en morra som jeg da skulle på jobben, og så husker jeg ikke om det var før jeg fant meg frokost, eller etter at jeg hadde spist frokost, det husker jeg ikke. Men uansett da, så jeg da inn i det buret. Og da så jeg at det så ut som at det var to tarantell i buret, og det ser ut som når det er når edderkoppen har hudskiftet. For da detter jo den huden som den har, for da blir altså kroppen til edderkoppen, den blir større, og da blir huden som edderkoppen har, den blir for liten, og da detter jo den av, ikke sant? Og det som jeg har ned på dyrebutikken, der som jeg var i dag, når jeg da kjøpte maten til tarantellene. Jeg spurte om det med den edderkoppen, men det var ikke i dag da. Men det var jo den dyrebutikken igjen i dag da. Men den dagen jeg var der, den dagen jeg var og spurte om den der tarantellen, så forklarte jeg hva som hadde skjedd da. Og da sa han jeg snakket med at hvis jeg er litt tørt rundt edderkoppen, da kan det, jeg husker ikke akkurat hva han sa, men han, det var et eller annet om at da kan det gå gærent da. For det jeg visste fra før, det er at når en tarantella har hudskiftet, så er den veldig sårbar. Det visste jeg jo. Og da må du ikke åpne buret og så dytte på den, eller du må ikke forstyrre den på noen måte da. Så den morgenen jeg så det, sant, så tenkte jeg, ja, nå har den hudskiftet, og da vil jeg ikke forstyrre den. Men så var det at når jeg kom hjem den samme dagen, så var det vanlig så går edderkoppen vekk fra huden, som er dette, ikke sant? Og det hadde den ikke gjort når jeg kom hjem den dagen. Og det han sa til meg da, han der på den dyrebutikken på CC, det er at jeg kunne prøve å spraye, ikke på selve edderkoppen, men da rundt i buret, for å få fuktighet.
Og si han hjelper, men det var ikke sikkert da. Jeg mener han sa at det ikke sikkert. Ja. Så, og jeg gjorde det, men det hjalp ikke dessverre. Så det, jeg føler meg veldig sånn, altså jeg føler meg jo at jeg morder da, men altså det ikke tilfelle da. Og ja, jo, jeg masse morder. Neida, det, sånn kan det skjære skje, og det som skjedde, det, ikke sant, det eneste jeg visste at jeg måtte ikke ta på edderkoppen, ikke sant, jeg måtte ikke forstyrre edderkoppen, men jeg visste ikke at det kunne gå gærent, hvis den da ikke hadde fuktighet rundt seg, det var ikke jeg klar over. Jeg husker jo ikke akkurat hva han sa når han i dyrbutikken da, men han sa, det var et eller annet, altså jeg skjønte jo, jeg skjønte jo hva han mente da. Men jeg skal si det nå, i denne videoen, hva han sa for noe, det, ikke sant, det det å komme på det, ikke sant, det ikke så enkelt, så det, jeg husker ikke akkurat hva han sa, men det var et eller annet om at det kan gå gærent hvis edderkoppen da ikke har fukt rundt seg under hudskiftet, ja. Så det trist da, men, nei, det viser seg det at det å da ha en tarantell da, eller taranteller, som kjæledyr, jeg sier jo kjæledyr fordi at jeg ser jo på det som kjæledyr, selv om det ikke er kjæledyr på den måten som en katt og en hund. Så det jo, det jo trist at det har skjedd, men at den har gått bort, men får ikke gjort så mye med det. Jeg får ikke gjort noe med det. Nei, og det viser seg at det er ikke så lett å ha en tarantell eller taranteller som kjæledyr, som man skulle tro. For at det høres veldig enkelt ut, ikke sant? Men det er ikke, det er veldig mange detaljer som man må være obs på, altså. Det er det. Jeg visste jo ikke det at tarantellen kunne dø hvis den ikke hadde fuktighet rundt seg under hudskiftet, ikke sant? Det visste ikke jeg bare visste at jeg ikke måtte forstyrre det. Så det, ja, ja. Nei, det er ikke trist, men skjedd har skjedd. Jeg får ikke gjort noe med det. Jeg gjør virkelig ikke det, altså. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre, så snakkes vi. Ha det.